Hei sånn, Mars. Hvor er vi hen i dag? I dalen. Det er helt rett. Vi er på vei inn i Groruddalen. Her var det ganske fint, eller? Ja. Kalt, eller? Litt. Skal vi se her? Ja, det blåser. Sånn ser det ut i Groruddalen. Hva er jenten enda? Det er bare å komme inn. Nei, vi slur ikke da, men vi bare kjører på. Dere kaller fordi dere står i ro. Kom, så går vi litt fort. Kjør på litt. Vi går her nå, så går vi litt fort. Det er jo en minus bare. Sving, jeg skal møte høyre. Det var bra! Nei, Marit! Brøtningen! Jeg vet ikke. Høyre sving her også. Kan komme folk, så pass på å ha indre svingen. Det var da noen gjør. Konge. Det var bra. Kan ikke høre ned der? Nei. Ja, jeg ser det. Ja, ja. Ok, kom igjen! GoPro, stopp recording. GoPro, stopp recording. Kom her. Onkel Jens imellom her. Det plass til meg? Bra, Julia! Kjør på! Bra, Signe! Kjør på! Hvem som kommer her? Er det gutter, boys?
Okay, Julia, stop her, stop. GoPro, stop recording. Ja. Hvem er det? Det kom Axel, ja. Vi venter bare her. Vi venter her, Mais. Hva er signalen? Er dere klare til å kjøre? Nå kan vi kjøre ned her, folkens. Det er best plass på den siden. Ok, er jeg klar? Ja, det er bare kjør på, Signe. Julia kommer. Ok, Julia. Nå har du pyntet deg nok. Jeg pyntet meg ikke. Det handler om... Best å ta deg til venstre her nå. For der er det størst plass. Og krysser slalomakken. Jeg slår heisen. Ja, du krysser heisen.